Jeg heter Yrdi Lennvik Hansen, er 31 år og arbeider som lønnemennere av Statsfagadeltene til Torsna kommune. Jeg har vel lyst til Kampmers KRM av CBS. Jeg ble veldig jo i 2014. Jeg valgte å flytte hjem til at jeg fikk drømmestarve. Da kom det punktet her, jeg sa nei, nå skal jeg bare hjem. At etter å ha arbeidet noen år og lyse og sånne, så følte jeg at men først blir jeg flyttet hjem, og lettere livet og utsettet livet tar brøytest. Det er ikke det å si. Jeg er ordentlig glad for å være flyttet hjem. Jeg har snakket om det at man at kan være ringt at tilpasse seg, at det er ikke man gjør så videre å være hjemme, men jeg synes det er slett ikke å være mer. Det er veldig lett, og man tar ikke vel imot mer. Man skal løse før jeg er ved 3 minutter rundt, så vil jeg si at jeg er mitt hjem. Det er fryktelig, og det er unikt.